Ja, der fikk dere se en liten stemningsvideo fra de som markedsfører seg som landets nyeste folkehøyskole, nemlig Sjøholt Folkehøyskole. Hvis du vil få et enda bedre innblikk i hvordan hverdagen kommer til å bli der, er det bare å følge med nå. Er du klar for et år som vil forandre livet ditt? Ja, da har vi fått et lite innblikk i hva Sjøholt Folkehøgskole har å by på. Nå skal vi få svar på enda flere spørsmål. Med oss har vi rektor Lars Johan og lærer og rådgiver Per Gunnar. Hører dere oss? Ja. Ja, Vi hører dere har jo dere. kanskje Sjøholt folkehøgskole. dere har jo kanskje ikke så veldig mange elever som kan eller jeg hadde tenkt å spørre hvordan stemninga var på huset, men jeg kan jo fortsatt spørre om det. Dere er vel spente på å starte en ny folkehøyskole? Stemninga er veldig bra. Vi er bygget og styret på, så vi er klar til høsten Ja. med en helt ny folkehøyskole. Ja, det er jo en spennende utfordring dere tar fatt på, å starte opp noe helt nytt. Ja, det må jeg si. Det å starte opp noe helt nytt. Nå har jeg jobbet 25 år i folkehøyskolen, og så begynner på noe helt nytt. Det er spennende, men desto mer gleder vi oss også, for det vi tror at vi skal skape en kjempeskole for elevene våre. Vi skal være et tilbud for elever som trenger pause, som trenger noe midt imellom videregående og ungdomsskolen. Enten du nå er midt i videregående og må trenge en liten pause, eller du synes det har vært utrolig godt med pause før du begynner videregående. Så vi har fått et oppdrag som vi ser på som en viktig oppgave. Ja, for der skiller jo dere litt ut. Mange folkeskoler har jo en 18-års aldersgrense, men dere markedsfører dere like mye inn mot de som er i starten av etter ungdomsskolen, kanskje? Ja, vi tar inn elever etter ungdomsskolen og oppover. Ja. Så det er riktig. Så det er et oppdrag som vi har fått, og det gjør at vi nå er et tilbud som vi henvender oss til, enten når han nå er 16, 17 eller 18 år og har behov for et år på folkehøgskole, som jeg selv vet jeg kan gjøre veldig bra i å ha med seg videre i livet. Ja, det tror jeg er et veldig godt tilbud for mange, altså. Ja, det tror jeg absolutt. Hva slags linjer kan folk velge hos dere til høsten? Skal jeg sære, Lars Johan? Vi tilbyr mange forskjellige linjer. Multisport. Vi har jo et fantastisk område rundt skolen med fjell, fjord, vatten, elv.
der det bare ligger og venter på aktive elever. Så har vi en linje som heter livsstil og helse, som også skal benyttes mye av natur og lære om kosthold og den biten der. Så har vi en linje som heter arbeidslivsfag, og det tror jeg må være Norges eneste linje som heter. Det er da elever som er nysgjerrig på et yrke, så har vi som mål at den eleven skal få lov å teste ut yrket som en er nysgjerrig på, slik at en kan få litt ekstra kompetanse før en eventuelt begynner på et yrkesfag. Det tror jeg er bra, det vil nok øke selvtillit veldig der. Så har vi gaming, e-sport, aktivitet, en kombinasjon av leik på PC og lære om kosthold, sunn kosthold og aktivitet for å være skjerpa på e-sport og gaming. Vi har musikk, og vi har jakt, fiske og friluftsliv. Det er det vi tilbyr på Sjøholt i første omgang. Ja, det var jo ikke bare det, så et godt Nei. Tilbud i første omgang det. Stor drev å snakke om, de var også en ny folkehøyskole, de snakket om at som elev nå så får man muligheten til å være med å forme kulturen på skolen. Så det er jo kanskje noe som er litt spesielt med dere som da er en nyoppstartet skole, at man får være med å sette sitt preg på skolen som elev også. Helt klart. Og også dette her med, vi skal jo ha andreårselever eller ledertreningselever også, og det å, vi ønsker input fra flere folkehøgskoler for å bygge vår egen kultur på folkehøgskolen. Vi vet jo det også som vi jobber eller gått på skolen, at det går tilbake igjen år for år, men nå får vi også muligheten til å starte opp slik som vi skal ha det, så det blir veldig spesielt å bygge opp en kultur som vi får med oss videre i skolen. Ja, det vil jeg bare tilføye at hvis jeg ser, sitter nå ungdommer på, som er ferdig med folkehøyskole, er 20-21 år, vurderer for eksempel læreryrket, det å bli stipendiat på Sjøholt og jobbe blant ungdommer som er 4-5 år yngre enn seg selv, det er bedre læring før lærerutdanning, det kan ikke du få, altså, eller lederutdanning generelt. Så det er bare å hive seg på, og du vil være med å og få prege skoledagene våre veldig. Ja, så hvis noen hørte det, er det bare å hive seg på. Det er ikke noe å nøle med. Men kort nå på slutten, for tida begynner igjen å løpe litt fra oss. Hvis dere skulle trekke fram den viktigste grunnen til at man bør starte på akkurat Sjøholt til neste år, hva vil dere trekke fram? Ja, jeg kan ta det. Jeg tror... Ja, vær så god, Lars-Johan. Rektoren får tale. Altså, muligheter. Det å teste ut talent. Det å teste ut sine talent og ha noe å bygge på videre i livet. Det tror jeg. At vi skal trekke mål av oss å se eleverne, og så skal vi gi dem en plass å teste ut talentene sine på. Ja. Da håper jeg dere får mange søkere på det første året på Sjøholt, og at folkehøyskolekulturen blir solid allerede fra starten av. Så var det veldig hyggelig å ha dere med. Så må dere ha en fin dag videre, og en god planleggingsfase inn mot skolestart. Takk skal du ha. Ja, og her får dere opp kontaktinformasjonen til Sjøholt Folkehøyskole. Hvis dere skulle sitte igjen med noen spørsmål etter dette møtet, så er det bare å ta kontakt med de adressene dere ser på skjermen.